setter meg bak huset da. Ja, det absolutt plasserer du godt. Ja, ser jeg godt. Det ser jeg akkurat. Ja, det tar masse opp. Det var kult. Det var en sjukt fet Men det går ikke an med meg, altså. Her kommer det uten filter, skjønner du. Ja, oppfører Faye seg. Faye bra mann. Det är så bra. Ja, det är det där Da klokken 11.30, og vi skal begynne presentasjonen av Norges VM-lag til Japan. Ta vel imot håndballpresident Kåre Geir Lio. Så hyggelig å være her. Dette moro, og veldig spennende, så det ikke det? Jo, men du kan vite etter det, bare bakse. Ja. Tusen takk til alle dere som tekker dere tid til å komme hit. Det veldig moro å se så mye folk. Og ikke minst tusen takk til alle dere som stender på trevi her oppe. Og skulker arbeid i beste arbeidstid. Slik at de kan få med dere hot news fra norsk håndball. Takk til gjensidige som gjennom 6 år i hysaken i dette fine huset. Og for 28 års fantastisk samarbeid. Det veldig, veldig moro. Og dette her er, akkurat nå, er på en måte norsk håndball både på et utpust, det er så mange ting som er bra, og så er vi rett og slett på et sånt spenningsnivå for de neste 14 månedene som er helt utrolig. Jeg fikk være på en landsturnering for de som spiller håndball på en litt annen måte enn det vi er vant til. 2000 stykker. Nå har det vært en hel haug med eldre menn og kvinner, som det heter, på veteranene må skade seg og herja og havne på sykehus, men hatt det veldig moro med det. Vi har hatt altså fantastiske rekorder publikumsmessig i Håkonshall, ivi 12.000, og nå 7.000 på Kølstad sin kamp og Byåsen sin kamp mot Drammen og Mølde i den nye flotte hallen, der vi snart skal ha store hendelser. Nå skal vi altså til Kumamoto med et fantastisk damelag som blir starten på 14 måneder med håndball i ett kjær. Da er det altså Kumamoto i desember, så er det EM på heimebane i januar, så kommer det OL-kvalik for jentene i mars, OL-kvalik for guttene i april, så håper jeg, og det er min våteste drøm, det at vi skulle få med 2 lag til OL i juli-august i Tokyo,
Og så det bare en lite beite etter Intersport Cup, så det nytt mesterskap på hjemmebane. Da det I Stavanger og Trondheim og Telenor Arena med finalespill I jentene sitt Europamesterskap før guttene skal spille VM I januar 2021. Så her det mye å glede seg til. Og jeg må få lov å si det at det veldig takknemlig å få være på et sånt lag som jobber på det viset her. Det fint å være her. Det fin stemning I norsk håndball. Og jeg lyst til å takke veldig alle de medarbeidere her, ikke så veldig ofte at de veldig viktige, men det de I norsk håndball. Og Erik Langerud sine sentrale trøpper, regionene sine regionale trøpper, og ikke minst klubbene sine, mer eller mindre frivillig ansatte medarbeidere, de jobber hver eneste dag på en måte som jeg og styret I norsk håndball veldig, veldig stolt I. Og det jo veldig moro da, at akkurat nå for 14 dager siden, eller var det en vike siden, så kom det et nytt tal, det viktigaste tal I norsk håndball, at nå vi tett på 138,000, og vi bare så lite bak ski. Og jeg har sagt det til Erik Røste, jeg gir meg ikke for meg forbi en eller annen plass. Det hadde vært veldig moro. Og så det moro at folk sognar til idretten I alle idretter, selvfølgelig. I det spelet vi har hatt hele den tiden vi har på nå, så det ingen tvil om at en av de vesentligste motorene for at vi der vi I norsk håndball, det en fantastisk gjeng med flotte håndballjenter, som helt siden jeg slo igjennom I 86 til I dag, har vært drivende på entusiasme, på begeistring, på fair play og måte å framstå på med sin innsats, og sin farge på en nydelig måte. Det gjør jo at Pøsten har lyst til å være med kun på mange og 30 år. Gjensidig nevnt. Rema 1000 ser ut til å finne seg vel til rette med å være en del av norsk håndball. Så ære være de jentene. Kanskje noen av dere kan bli ei slik en gang. Det hadde vært veldig moro. I alle fall, da har jeg lyst til å gi ordet til, og det litt artig, men vi snakket veldig mye om kvaliteter og den type ting I idrett og ledelse. I norsk håndball har vi hatt tre trenere på IVI I 30 år. Og Tore han har vært med den lengste beta og laget sitt team, så nå skal du få ordet, og så skal du få si det som alle mest spent på av alt, nemlig hvem som skal få løv å være med deg til Kumamoto og Japan. Ta varmt imot han, Tore. Ja, da hører alle. Først før vi går på laget, VM-troppen, så har jeg lyst til å si, det et stikkord som heter kontinuitet. Kontinuitet, det den bedriften vi I her, Gjensidig nevnt, som en samarbeidspartner over en mannsalter snart med håndballen, Norges håndballforbund og håndballjentene. Terje som har servert, Terje Kok som har servert sushi og japansk mat. Han står også for en kontinuitet. Applaus til Terje for god mat. Mini-håndballjentene som et breddeprosjekt I samarbeid mellom håndballforbundet, håndballjentene og Gjensidige. Det sjette året vi har med oss mini-håndballjentene. Når det blir sjette året, så begynner vi å snakke om kontinuitet. Det et fantastisk prosjekt. Det kontinuitet i denne troppen vi tar ut. Det en kjerne der som har vært med oss lenge. Det kontinuitet I forhold til arbeidet med rekruttene. Vi startet et rekruttlandslag I 2001 etter 9. plass I 2005 I Russland, VM, så fikk vi I gang systematisk et rekruttlandslag. Vi var den første nasjonen I verden som gjorde det, på dame- og herresiden. Nå har de aller fleste nasjonene på dame- og herresiden, som har medaljeambisjoner, de har rekruttlandslag. Det også kontinuitet, og det gjør at det kommer noen jenter
bättre förberett upp I en VM-tropp än de gjorde I 2005 när vi hade många förfall. Det är ingen garanti för placering, men det är I alla fall en bättre ett bättre utgångspunkt för både tränare och utövare I förhåll till att gå in I ett tufft mästerskap. Med ett skyhögt nivå, med många nationer som satsar och ett en möjlighet till att få en kvalificering till OL. Alltså detta VM betyder allt för nationer som har lust till att komma till OL. Så det kommer till att bli ett beinhardt mästerskap. För att börja dra sig in mot laget. Kontinuitet är också I förhåll till tränarteamet. Det är tosiffra antal gånger vi har tagit ut en tropp till mästerskap. Mia, Mats och mig. Det är lika krävande varje gång. Respekten för uttagsprocessen, den blir egentligen bara större varje gång du står I det. Med sju goda handbollsspelare ute som ville ha varit med och kämpa om plats I denna troppen och flera av de sannsynligtvis varit där. Så är det många som tänker att ja, det nu är det lättare att ta ut tropp. Det är det definitivt inte. Och så är det ju så att diskussionen blir ju väldigt ofta mest tidkrävande om de sista platserna. Det är sån processen är. Men I respekt för spillene, jentene som har kämpar för att komma med på det laget, som har mål och ambitioner om det, och I respekt för att vi ska I möte komma och I tillgodose lagets behov, Norge, så är en lika krävande process varje gång. Ikke nog mindre nå än det var första gången. Så vi tänker att sista ord det är för vi börjar med laget. Det är att denna gängen som vi har tagit ut som ska representera Norge I VM I Kumamoto. Det är en gäng som reiser traditionen tro för att kämpa om var enda ball. Ett försvar, ett angrepp. Kanske viktigare än någonsin för. Hjärta ute på drakta och hode I motors. Jep, då är vi klar. Då tror jag vi ska bara börja och trilla. Jentene, mina handbollsjentene är klara. Nå navnene på spillen deres läses upp av mig eller Mia. Så snurr dere runt. Greit? Är vi klar? Då är det bara snurre film. Ja, längst bak så har vi Silje Solberg från Siofok. Kommer I det här mästerskapet att få en större roll. Tillsammans är det med Andrea Pedersen som är mästerskapsdebutant I VM I Japan. Camilla Herrem, känt för alla I kämpeform och en kontinuitetsbärare. Och kapteins team. Välkommen Camilla. I par med Sanna Solberg som har inte bara kantspelerrollen viktig men också som allsidig försvarsspelare. På högerkant så har vi Malin Une från Vipers som sista åren har en jättefin utveckling och spelar stabilt. Och så har vi Marit Rusberg Jakobsen som är I Esbjerg och är stabil för sin klubb som är både I Champions League och leder dansk liga. Klar för att det var ett skrämmeskutt med Hedi Løke. Det var knallform för tiden så vi hoppar hon tar med sig in I mästerskapet. Sammen med Kari Bratseth som vill utgöra ett hjärte I mittförsvaret vårt och en fantastisk linjespelare. Och så har vi vår kapten som ska leda laget genom mästerskapet, Stina Bredal Oftedal. Och hon är I god form, ser vi, Egeor. Och så har vi Macka Thomas från Vipers som har ett väldigt bra handbollshode som vi tränger in I mästerskapet.
Emilie Hegansen, skytter, spillende skytter med blikk for spill, kommer også til å få stor rolle I forsvarsspillet vårt. Helene Fauske, fremtidens spiller, allsidig, kan bekle flere posisjoner bak I stor utvikling og tilbake etter en liten hodesmell. Mesterskapsdebutant Ingvild Bakkerud spiller I Odense og tar stegen nu. Veldig bra I midtforsvar, fysisk. Stine Skogrand tilbake efter barnafødelse og har en stigende form under høsten her. Presterer veldig bra I Herning. Silje Våde, forsvars, en av de som skal være med å bygge et solidt forsvar. Også en skytter og med et skytterpotensial angrepsmessig. Moa Høgdal, også som Helene Fauske, ung mesterskapsdebutant som Ingvild Bakkerud. Venstrehent, veldig spillende spiller. Så kommer de tre reservene som blir med oss I Japan. Emily Sando, som da tredje målvakt I et målvaktsteam, nummer 17. Kristine Breistøl, skytter, stor utvikling på henne de siste årene, men som skadefri I Esbjerg og gjort det riktig bra der. En treer-type også I forsvar. Tonje Enkerud, allsidig spiller, kan gå inn I mange roller, og på så måte en viktig spiller å ha med på plass I Japan. Ja, hvis vi stopper der. Dette da de 16 pluss de tre som blir med til Japan. Det sikkert noen som stusser på hvor Vilte Ingstad. Hvis vi tar opp, har vi 28-listen der, bruttotroppen? Hvis vi tar opp den, så kan dere jo få se, for at her det 19, og så det da pluss 9 spillere på en 28-bruttoliste, som de spillene vi kan bruke. Vi har Vi har ikke 28-listen. Ok, dere får en tilsendt. Det betyr at de 9 øvrige hjemmeværende reserver. Vilde Ingstad har slitt med rygg over lang tid. Den har ikke blitt bedre, snarere verre. Hun har hatt noen pauser, blant annet under septembersamlingen vår, når vi hadde Intersport Cup, uten at det hjalp. Hun hadde 10 dager I klubben, og sto over 2 kamper uten at det hjalp. Og nå hun nødt til å ta helt pause fra håndball. I hvert fall I 6, kanskje 8 uker, kanskje mer. For å ha rimelig mulighet til å være frisk nok til å kjempe om en plass I eventuelt OL-kval I mars. Et OL eventuelt til sommeren. Alle drømmer om det, også vil det. Og et EM på hjemmebane om 13 måneder. Så dessverre, hun heller ikke da på en 28-liste. Men der et kjent navn, som en som heter Marit Malm Frafjord. Hun superreserve for oss. Hun hjemmeværende reserve. Hun stepper inn om vi får noen utfordringer på våre linjespillere. Sammen med Vilde Ingeborg Johansen fra Herning Ikast, som også en linjespiller på den 28-lista. Så vi har 2 på 28-lista og 2 I stallen. Så det var litt om det. Og som sagt, så vil dere da se 28-listen, og den jo sånn bygd opp at du sikrer deg et visst antall spillere I hver posisjon, eller med tanke på å ha spillere å ta av. Når det gjelder de reservene vi tar med oss, Sando, Breistøl, Enkerud, så det jo da sånn at Sando tilhører da målvaktsteamet og blir da standby der. Vi kan bytte 3 spiller I løpet av mesterskapet. Og vi kan jo selvsagt bytte før mesterskapet begynner. Breistøl fikk ikke sagt så mye om det. Det en spiller vi har ventet på lenge.
Mye skala gjennom yngre klasser og langt opp I senior. Aldri vært tvil om potensialet. En voldsom skytterkapasitet. Hun kan skyte mål fra 12 meter. Høyde som få. Har vokst, blitt frisk borte I Team Esbjerg. Har en rolle der hvor hun kommer inn I 5 og 10 og 12 minutter. Bankeløs. Veldig spillende. Godt samarbeid med linjespiller. Og I tillegg til å kunne dekke treerposisjonen I forsvar. Voldsomt blokkeringsstyrke. Og har vokst også I det øvrige arbeidet der. Som jeg sa, Tonje Enkerud, det en spiller som kan løse veldig forskjellige roller. Og det godt å ha på plass en spiller som kan gå inn og løse ulike bakspillerroller. Og til og med eventuelt I en kantposisjon om det skulle trengs. Det tror vi at vi ikke kommer til å trenge. Men en spiller som skaper flyt og rytme egentlig uansett hvem hun spiller sammen med. Vil du tilføye? Nei, det nok. Det var det. Noen spørsmål? Jeg kan si at frem til fra nå og frem til det begynner 30. Mot Kupa, kan du få opp programmet der, ja. Fra nå så det klubb sånn som de har vært nå siste ukene. De legger grunnlaget sitt der med riktig trening og kampsparring. Syns at de spillerne som har tatt ut gjør det bra I sine klubber, I form, spiller godt. Når vi møtes 18. November, så har vi en dag sammen med øvrige potensielle OL-kandidater, både ledere og utøvere. Håper at det fyrer gjengen litt for å vokse gjennom prikamp og mesterskap. Så reiser vi 19. Til Fukuoka, som ligger en time med tog fra Kumamoto. Der skal vi akklimatisere på tid. Vi skal trene, og vi skal sparre og spille treningskamp mot Sverige. 27. November reiser vi inn til Kumamoto. Vi skal spille eller sparre, altså det blir sannsynligvis en treningsøkt med Montenegro, hvor vi spiller litt på to mål og litt på ett mål. Den 27. eller 28. Før så åpningskampen kommer mot Kupa, den 30. Og motstanderne, de kan mange tenke, ja, det var jo ikke noe særlig. Men det altså to balkanlag som pleier å være gode I mesterskap, og særlig, når, særlig tidlig I mesterskap. Så det blir beinharde kamper. Slovenia I stor utvikling. Serbia har så mange gode håndballspillere at de har ikke tall på dem. Og når de jobber sammen, så de blant de verdens beste. Det best å møte dem når de ikke jobber godt sammen. Men det gjør de som regel I starten av mesterskap. Når de orker. Angola, beste afrikanske laget, det har en dansk trener som ble verdensmester med Brasil. Han på samme reise med Angola. Kanskje ikke kommet like langt nå, men han har kommet et betydelig steg. Så det ingen kasteball, det beinhard motstander. Det har de for så vidt vært, men langt bedre strukturert enn de var. Nederland, kjent. Ny trener. Det blir spennende å se hva franskmannen gjør med det laget. Det I alle fall mange nok gode håndballspillere til å være en medaljekandidat. Så det så langt. Så vi kommer til å gjenta til det kjedsommelige en kamp om gangen, og ikke bare det. Her trengs det å blø for drakta for hver enda ball som man kan vinne. Hvert enda eneste angrep eller forsvar. Det bare sånn vi klarer å komme oss gjennom det der, og kanskje ha mulighet til å leve ut drømmen. Det var det. Takk.